Vi i Flyktninghjelpen veldig glade for at A Step Closer hjelper oss til å hjelpe flyktningbarn i Jemen til å få skolegang. Jemen kanskje det land i verden hvor flest mennesker nå trenger hjelp. Sult truer i landet. Barna uten skole. Krigen fryktelig. Men vi kan gi håp, og med A Step Closer får vi midler slik at vi kan gi barn nytt håp gjennom utdanning. Together we get a step closer.